Hei, og velkommen til guttas fiskeeventyr, avslutning på sesong 1. Med meg i dag har jeg regissør Fredrik Thomassen og fiskeveteran Marius Paulsen. Vi er klar over at det har vært litt lenge siden sist video nå, og da, ja, jeg føler for selv at vi har en ganske god grunn til det. Så jeg tenkte å kjøre litt av statusoppdatering. Så du kan jo fortelle litt, Pearl, hva som har vært grunnen til at vi ikke har kommet med noen videoer i det siste. Er det din grunn? Ja. Fordi ja. Du har fått vært med. Nei, altså, det har vært mye jobb, det har vært mye dårlig vær, det har vært, ja, vanskelig å få samlet gode på at alle hadde tid samtidig, men ja, vi skal begynne å gjøre mer tid til, ja, til fisking. Til fisking, ja. Så ja. Mm. Ja, altså det er litt det samme for min del da. Det har vært mye jobb, hvis man kan kalle det det. Sikra ny plass i Eliteserien. Litt applaus. Takk. Det er ikke helt. Så, ja, lite tid til å drive fiske. Så, som sagt, så er det som han Pearl sa, det har vært mye dårlig vær. Så derfor har turene uteblitt. Ja, Fredrik, du er jo operert til det. Jeg er operert, for jeg skal prøve å uttale rett. Hagløvs her. Som da har satt begrensninger da, for å fære på turer på fjellet og lengre turer. Så nå har jeg kastet krykkene og klar for nye turer. Ellers så har det vært mye skole og ja, jobb som den unge pølsen. Ja, men vi satser på å sette litt mer tid til fisketurer fremover. Og at foten er bra, og klarer å holde følge med de her oppe på fjellet. Men det skal ikke stå på innsatsen eller forsøkene, for at ja, vi har jo vært på noen turer der vi kanskje ikke har fått fisk, eller det har vært for dårlig vær, som vi ikke har blitt noen videoer. For vi tenker at det er ikke noe vits å legge ut videoer der vi ikke ja, klarer å levere noe fisk. Så vi var jo en tur på Beiarfjellet. Ja, vi hadde leid hytte og for oppe Beiarfjellet med godt mot, og, men der var det, ja, det var et helvetes vær. Du stoppet på parkeringsplassen også. Ja, det var full vinter, rett og slett i september allerede. Ja, vi var ikke forberedt på det helt. Så vi parkerte nå og begynte å gå, og vi kom vel det var ikke mange meter. 15 meter før vi fant ut at det her går faktisk ikke. Men vi filmet litt ifra det. Vi filmet litt ifra det, så vi tenkte bare å kjøre med noen klipp fra den mislykkede turen til Beiarfjellet, så se her. Hei, velkommen til guttas fiskeeventyr. Vi har tatt turen på fjellet. Vi har leid hytte, og vi er på jakt etter storørret. Dette blir artig. Let's go! Det er bæring! Men nå har du tok stor sjekk, da. Oi, oi, oi. Nei, hva gjør man ikke for guttas fiskeeventyr? Nei, det er tiltak, men det er bra. Ja, det skjer. Åh! Det har gått 3 meter! Det her er rent bra, jeg har ikke hva det er. Å fy faen! Det har gått 3 meter! Åh! Åh! Jeg er så langt ned! Jeg ser det! Åh, hva faen gjør vi? Jeg må avlyse turen! Se hvor langt ned jeg kommer fot med! Åh, fy faen! Det ble ikke helt som forventet her. Her ble bloopers. Åh, fy faen, slutt her. Vi må komme oss til byen. Åh, hold på å dø. Og med det så føler jeg deg på tide å legge sesong 1 bak seg og begynne å se fremover. Ja, vi har fått en del spørsmål om det blir flere episoder, og vi har vært litt i tankeboksen, og Fredrik, blir det en sesong 2 av Guttas fiskeeventyr? Ja, Paddy blir en ny sesong. Det blir en ny sesong av Guttas fiskeeventyr.
Og i den anledningen at vi begynner å se fremover nå mot sesong 2, så har vi da snekret sammen en ny intro til den nye sesongen, og den tenkte vi å vise nå. Tenkte vi å prate litt om sesong 2 og det vi hadde sett før oss da. Og det første jeg kan si er at vi har oppgradert utstyret vi har. Vi har kjøpt et nytt kamera som vi filmer med akkurat nå. Vi har gått til innkjøp av et helt nytt GoPro Hero 7 kamera, så vi kan forhåpentligvis begynne å filme litt under vann. Så det blir kult. Ja, og det vi ser før oss sesong 2 skal inneholde da, det er vel at vi startet med isfiske nå. Og det er vel ikke noe noen av oss har gjort så veldig mye av. Jeg har fisket en gang på isen før, fikk ingenting. Det var vel på skoletur på videregående. Så ikke mye erfaring med det, men å se noen videoer, jeg tror vi skal få det til. Jeg tror det blir gøy. Fredrik. Jeg stemmer, jeg var på vei til å si at jeg ikke hadde isfisket, men vi var på samme tur. Ja. Så ja, ja, det blir bra. Så det har vi tenkt å prøve oss ut på. Og så blir det vel en del sjørøddfiske også utover våren da. Så det vil si for oss at sesong 2 skal være fram til sommeren 2019 da, og så eventuelt en sesong 3 utifra der egentlig. Ja, det får vi se på. Men jeg tror det blir bra å få gjort litt forskjellig, også isfiske er jo artig. Og det er mulighet til å få stor fisk, og Petter har blitt tipset om noen plasser vi kan dra på. Og... ja, vi har en del plasser vi har lyst til å prøve ut, så vi har trua på at det blir bra. Ja. Det er kjempe. Vi gleder oss. Vi gleder oss, og da er det bare å si på gjensyn. Skitt fiske.